det var en gang en gutt og en jente som var på tur i skogen og skulle besøke bestemor. Så gikk de, og så plukket de sopp. Fluesopp, faktisk. Hva da? Har de lyst til å drepe bestemor? Hva faen? File dem. Ja, ja. De gikk nå hvertfall videre. Så kommer de frem til bestemor, og så går de inn, og så sier de, «Hei, har du en sopp, bestemor?» Og så sa bestemor, «Takk skal du ha for sopp, det er kjempefin sopp! Så fin sopp!» «Ja, skal du ikke ta oss og spise soppen, bestemor?» «Selvfølgelig skal jeg spise soppen, min kjære barnbarn!» «Gjør det da, gjør det, gjør det, gjør det!» Ja, ja, Nam, nam, nam. Kjipe, bo, bo, sopp, ja. Ha, ha, ha. Ha, ha. Det er giftig sopp. Ja, ja. Det var den forkledning. Og ja, ja, det visste jeg at det ikke var barnebarnet likevel. Det var en ulv som hadde kledd seg ut som barnebarnet. Sånn kan det gå. Trist.